Hallo sammen, det der blir en kort episode siden jeg bare tre batteri. Velkommen tilbake til episode 5 av Minecraft Survival. Så dere ser at jeg har oppgradert veldig mye. Jeg har også hatt en enchantment, fremtidig enchantment room nede. Jeg har flyttet den senga opp dit, pluss en annen seng. Og du tenker at forrige episode så lite ut som en liten hytte. Nå har jeg ekspandert. Jeg synes det er bra, så ha det.